Mitt navn Susanne Holberg. Jeg jobber i Odderøya museumshavn i Kristiansand. Og har nå vært på vinterkonferansen til USUS i 3 dager. Jeg synes det har vært en veldig innholdsrig konferanse med mange deltakere. Jeg har satt veldig pris på alle de forskjellige kursene og seminarene vi har vært igjennom. Det jeg har satt mest pris på, det tror jeg var nå den siste workshopen vi hadde. Der jeg var med på workshopen som handlet om aktiv ferie. Så der er det mye spennende som skjer, og vi må bare kaste oss rundt og presentere alt det flotte som finnes her på Sørlandet.